Velkommen. Vi skal i denne filmen se på hvordan vi kan bruke logaritmesetningene for å forenkle logaritmeuttrykk. Uttrykket vi skal se på ser ut som følger. Vi har logaritmen til 4x pluss 4 ganger logaritmen til 2 delt på x minus logaritmen til x i tredje, og til slutt pluss 2 ganget logaritmen til kvadratrota av x. Ja, her må vi bruke reglene, og vi bare begynner på venstre side, så tar vi hvert ledd for seg. Det første leddet her, LG4x, det kan skrives som logaritmen til 4 pluss logaritmen til x. Og grunnen til det er at vi har 4 ganget med x, og da sier den ene logaritmesetningen at vi kan skrive det som logaritmen til den ene faktoren pluss logaritmen til den andre faktoren. Pluss, her lar vi bare 4-stallet stå foreløpig på utsida av parentesen. Her kan vi bruke egentlig samme analogien, men da siden vi har en brøk her, så må vi ta logaritmen til telleren minus logaritmen til nevneren. Så her får vi da logaritmen til 2 minus logaritmen til x. Alt skal da ganges med 4. Her har vi x i tredje, og da sier regelen at vi kan ta eksponenten og sette på utsiden, så dette kan skrives som 3 ganget med logaritmen til x. Og til slutt, her kan vi bare skyte inn at x, det er jo, kan også skrives som, altså kvadratrot av x kan skrives som x opphøyd i en halv. Så her får vi da 2 ganget en halv logaritmen til x på den måten her. Så logaritmen til rot av x kan vi skrive som en halv ganget logaritmen til x. Så har vi da ganget med 2 på utsiden. La oss begynne forfra igjen her. 4 kan skrives som 2 i andre. Så her kan vi faktisk skrive at LG logaritmen til 4 kan skrives som 2 ganget med logaritmen til 2. 2 log 2. Fordi 4 er 2 i A. Logaritmen til x gjør vi ikke noe med. Den lar vi bare stå. Så kan vi gange ut parentesen. Her får vi da 4 ganger logaritmen til 2 minus 4 logaritmen til x minus 3 logaritmen til x, den lar vi bare stå, minus 3 logaritmen til x, og 2 ganget med en halv er jo bare 1, så da får vi pluss logaritmen til x her sånn. Og da kan vi jo ta alle ledd som inneholder logaritmen til 2, det er jo det leddet her, ledd det her, 4 ganger logaritmen til 2. Så kan vi trekke de sammen, så da har vi 2 og 4, så dette her blir jo 6 ganger logaritmen til 2. Og så kan vi ta alle ledda som har LGX i seg. Det er de jeg streker under med blått, så skal vi trekke de sammen. Da ser vi at vi får logaritmen til x minus 4 ganger logaritmen til x, det er minus 3 logaritmen til x. Minus 3 til, det er jo da minus 6 logaritmen til x, pluss 1, da får vi minus 5 ganger logaritmen til x. Og da har vi forenklet det store uttrykket som vi begynte med her, og ender opp med et uttrykk som inneholder to ledd og er en god del enklere.